I dag skal vi lage krema kyllingpanne for guttene på laget. Det er viktig å sette av noen dager innimellom hvor man kan ha det hyggelig sammen utenfor fotballbanen. Og da får vi satse at det blir litt hyggelig etterpå da. Jeg har også den oppfatningen at mat og en øl eller glass vin, det er bare sunt. God dagen. Stor innhandling. Han er strake veien hjem og begynner å lage mat. Velkommen inn. Jeg tror vi skal gå for villsvinpaté. Jeg tror nok guttene synes det er godt. Bare de skal ikke få vite hva det er for noe før etter de har spist det. Så får vi se hva de sier da. Hallo, Glenn. Her er det mat. Velkommen igjen. Snart. Store forventninger som alltid når vi er oppe hos Alex. Han overrasker stadig med noe nytt, så vi gleder oss også. Kyllingpanne, min favoritt. Tilbyr de gratis mat og kommer med en gang. En av våre suksessfaktorer er at vi har et kjempegodt miljø. Jeg har vært og spist her noen ganger før, og jeg vet at han er veldig flink på kjøkkenet. Så jeg forventer at det er førsteklasses mat i dag. Bare hold deg unna vinskapet. Særlig god på kjøkkenet selv, så litt ekstra krydder i hverdagen. Det er ikke feil det. Ja, her har vi litt spise på før vi begynner. Det er noe villsvinpaté. Bare spise først for å vise at det er faktisk godt. Ja, greit. Ja. Bedre enn forventet. Nei, det var godt faktisk. Som person så er jeg nok mer sånn sosial og liker et ansvar utenfor banen. Det er ikke noe kapteinen må gjøre, men jeg føler at det er meg som person.